Hallo alle sammen. I dag skal jeg drepe Alani. Det har jeg ventet på ganske lenge nå. Bare litt sånn info for dere som ikke vet hvordan en får tak i Alani, så går det ut på at du skal samle sammen 10 slike her. Vær altså der. Du kan drepe hvem som helst i Vale of Eternal Blossoms, og de har cirka 0,1-0,3% droprate. Det tar litt grann tid, men når jeg startet på dette her, så var de soulbound. Oh, det fant vi mer til. Oh, nei! Nå drev jo ikke med å mishandle katta si. Jeg bare flyr etter Alani her nå, så skal jeg drepe etter hvert. Oh my god. Jeg sitter og snakker med Joakim på Skype, skjønner du, og han liker å bli sannlig katt og si. Han lager sånne artige lyder. Skal vi se her. Ja, det uansett. hvor var det jeg var igjen egentlig? Husker du noe av deg hvor jeg kom igjen? Når jeg snakket? Alex, jeg så deg! Nå ble du borte! Å, du så meg? Ja, et øyeblikk. Det er sikkert et sted du har... Ja, her! Her på den andre siden, The Summer Fields. Alani kommer rundt dit nå, ser det ut som. I hvert fall. Ja, jeg tror jeg har forklart det jeg trenger om Alani, altså. Katta driver og sitter i døra om jobber. Det er stort sett bare farming. Jo! Her er det perfekt plass på... Hei, hysj! Okay. Oh, jeg tror jeg så deg, forresten. Ja, jeg så deg også! Men det jeg skulle si, det var at som du ser på CTMs her nå, så er det om battle.net-compound. Det vil si at de andre kan sende dem over da, hvis du får dem på andre characters. Det gikk ikke når jeg startet med, så er det nemlig. Du er på den andre siden! Jeg vet det. Jeg så deg. Som jeg snakket om her, de er battle.net-accountene, du kan også bare sende dem over til andre characters nå, så det er med andre ganske mye lettere enn det var før. Så klart er det da, når jeg har fått 9 av 10, sant, så kommer den siste, den blir sånn, da bytter vi over sånn at det blir lettere, så ja da. Mindre ære til meg. Det driter jeg i, for jeg fikk den på denne her uansett, så det... Jeg tar ikke den ære, det fortjener! Husker du når du tok den fra Mars eller noe sånt, da? Ja, det var den aller første effekten noensinne. Det var første duden jeg drepte inn i stedet her omtrent. Han droppet en sånn shard, og da var det jeg og en annen kompis som rollet om den. Og en kompis hadde tilfelligvis begynt å samle litt på dem, og han ble litt sånn smålig furtete, men... Tommy sin skyld! Ja, det er fortsatt Tommy sin skyld, vet du. Må drive Alani og stikke over. Fy, du skal ikke hit over. Snø din hore. Du, hallo. Jeg har ste... Jeg er ikke redd for meg, eller noe? Det er det verste. Men altså, her skal det gjøre sånn til en Sky Crystal, så jeg får kanskje gjøre det først. Vi gjør et forsøk her. Break away from the chains.
Cloud Serpent, der har vi nå, vet du. Nice. Torden og alt mulig. Nice, den så det egentlig ganske mye av den Torden-greia, da. Jeg regner med at den ikke så den så godt, jeg. Ja, det var bra at den var sinus. Ja, det er det. Ja, men nice, da kan vi ha den byttet den her. Så har vi nok en unik drage, vet du. Jeg prøver å få en unik drage for hver character her på en måte, og jeg har akkurat det nå. Men jeg trenger flere hvis jeg skal levele flere opp til 90 da. Akkurat nå så har jeg vel fem forskjellige sånne serpents, tror jeg. Vi kan ta en kikk. Clouds, ja, fem. Og jeg har... den er til shaman min. Den er til healeren min, druid. Og den her er til tanken min, varior. Og priesten min. Shaman. Alex? Ja. Gata lyst til å si noe, tror jeg. Har du det, fys? Hei, fys! Au! Skjærte meg. Klorte heter det. Ja. Katta, de skal ikke ha kniv, Joachim. Du må disarme den. Kom igjen da. Si noe da. Yes. Vi venter. Å, men det er galt. Kata er klar til å si det. Jo da, hun vil si det. Beskjeden. Hæ? Ja. Hun var litt beskjeden. Seriøst, Jojo. Nei, men nice. Da tenker jeg avslutter dette her med en ganske kort episode. Og egentlig bare dette jeg ville vise frem. Nå må jeg finne et nytt stort mål jeg kan få tak i, for Alani har egentlig alltid vært målet mitt, så jeg startet i Pandaria, og nå som det er borte, så blir det lite å gjøre, da. Ja, men vi finner på noe. Hvis vi finner i achievement-loggen den, da finner vi alltid noe. Ja da. Vi skal finne på noe til neste gang. Ha det bra så lenge!